Herlig. Velkommen tilbake til fotballprat. Det som har skjedd her nå er at vi har hatt den viktigste gjesten vi noensinne har hatt her. Fordi vi har nå sittet i 58 minutter og ventet på. Det er en viktig person, Kenny, som er med oss i dag. Ja, det er ikke bare hvem som helst. Det er mannen som tror at det er forskjellige tidssoner i Norge, og at i Hamar så er det en time forskjell mellom den tida som er i Drammen. Mannen som spiller i en klubb i maks 3 år før han turer videre for å se hvordan det ser ut i resten av Norge. På Instagram så heter han I'm feeling like Moses. Moses Mava, velkommen. Takk skal du ha. Hvordan er livet på Hamar? Jeg skal ikke klage, altså. Det er greit. Jeg ser at du ikke har hengt opp noen bilder på veggen, så du turer vel videre om ikke så lenge, eller? Nei, det er rom jeg ikke bruker, men jeg er her nå, altså. Vent litt, er det såpass bra betalt i Hamar at man bare har rom man ikke bruker? Kenny? Det er luksus. Du valgte feil klubb? Jeg valgte feil by. Her i Drammen er det jo bare eiendomsskatt. Det er jo faen galskap. Link, du lovet oss gjest klokka 4. Vi satt der som tente lys. Jeg måtte avbryte min bassengperiode. Kompis, du tror livet er herlig og lever i Spania som om vi andre ikke har normale tider. Jeg vet ikke, så å vente 58 minutter er det beste du har gjort i dag, faktisk. Det var faktisk gøy å se deg spille sjakk. Du var jo ikke akkurat noe verdensmester. Ryktene sier, Moses, at du var på gymmen og kjørte en restitusjonsøkt. Ja, jeg trente litt styrke i dag, altså, faktisk. Ja, og så glemte jeg tiden, beklager. Du ser jo på karen da han trener styrke hele tiden. Om han trener styrke. Jeg tenkte mer på at dere var jo og besøkte Molde den runden som var nå. Det var tungt, eller? Det var tungt, det er en godt fotballag, og så får de en scoring som, ja, etter dødball da, som egentlig vi skal ha kontroll på. Det er noe annet hvis Eikrem lager magi og scorer, liksom, men at det kom på dødball, det er litt kjipt, for jeg tror det kunne vært spennende hvis det hadde vært 0-0 til pause. Ja, men dere må liksom litt mer fremover når dere får den, så kampplanen var egentlig vi skal ligge lavt og vi skal kontre dem i senk, liksom? Ja, det var jo egentlig planen da. Ja, det er bra lag, ass. Er det beste laget dere, eller synes du det er beste laget? Eller synes du stor forskjell på Molde og Bodø i år? Litt vanskelig å si, ass, men vi vant jo mot Bodø, og da klarte vi ikke å spille eller score mål når vi lå i 5-3-2, da. Det synes jeg Molde lykkes litt bedre med. Og så er det Bodø i mye bedre form nå, da, enn det de var da de møtte oss, men ja. Det er jo... Link, du inviterer gjester, men sitter du seriøst og gjør skolearbeid nå, eller har du logget ut? Jeg hører på Moses. Ja, men du må åpne munnen din også, der er din begynnelse. Kenny skulle styre show i dag, men jeg har et spørsmål, fordi jeg kjenner Ofker... ganske godt. Jeg lurer på hvordan det har vært, om det har vært et bra tilskudd til hos dere. Ja, absolutt. Altså. Ofker er en jævla fin fyr. Noe som overrasket meg ekstremt da, var hvor profesjonell han var, faktisk. Ja. Og måten han tok plass inn i garderoben, det overrasket meg. Man vet jo at Ofker har jo masse tekniske kvaliteter og er en kul spiller og se på mye flere og sånn, men i garderoben så overrasket han meg faktisk. Han tar ansvar. Fordi de fleste tenker på HamKam, så tenker du på, i hvert fall før sesongen, når jeg snakket med deg på Marbella. Ja, så dere er jo, alle gutta deres er jo, dere er jo 1,90 og det er krigelaget liksom. Men når jeg har sett kamper i år av dere, så har det jo vært tider der faktisk triller kule også. Ja, det er jo det en del av greia vi prøver i år, da, å være litt bedre med ball, da, sånn at vi kan på en måte bruke det som et tilskudd til det trøkket og måten vi spiller på.
Så da er jo Ofker en fin type å få inn, da, med tanke på at han er litt annerledes, da, litt mer sånn, kan droppe og være litt mer playmaker, og sånn at vi kan ha litt mer ball i laget, da. Ja. Men du er jo faen meg, hvor høy er du? Du er 1,90, eller? Nei, slapp av. Jeg er 1,85. Jeg bommet med 5 centimeter, da, men du er faen meg... Ja, men det er 1,90, det er forskjell. Ja, du er fortsatt et beist, da, men du kunne jo nesten vært, du kunne jo nesten vært bodybuilder, jo. Nå tror jeg Kinney tenker tilbake til tiden hvor han møtte deg, fordi han har traumatiske opplevelser der, tror jeg. Du slakta han, eller? Når dere møttes på banen? Jeg ble sikkert kastet i bakken en eller to ganger. Det høres som du husker da, Kinney, i og med at du går rett og ut og snakker om kroppen hans og er helt fascinert. Nei, altså, det er jo... Jeg så på Insta nå også, rett før innspillingen her, tenkte jeg, det er maskin, altså. Men du har alltid vært løpsterk og stor og sterk, liksom. Ja, det kom jo med puberteten. Jeg har alltid vært litt sånn, litt tynn da, egentlig. Sånn, og så har jeg på en måte jobbet med styrken sånn fra jeg var... Jeg trente ikke styrke før jeg var 19, faktisk. Så mellom 19... Og 22 så begynte å få bra fysikk, egentlig. Ja, men hvor er det du er opprinnelig fra, eller foreldrene dine? Foreldrene mine er fra Sør-Sudan. Det er power, Kinney. Det er der det er. Jeg er en kompis fra Sør-Sudan, og det er ikke gitt at du er født med power når du kommer fra Sør-Sudan, altså. Vanligvis, hvem tenker du på nå? Broren til Liki Sekvat. Riktig, riktig Liki. Jeg kjenner dem, vet du. Jeg kjenner de gutta der. Er ikke Tokmak fra Sør-Sudan også? Jo, han er halvt, tror jeg. Han er halvt. Så han fikk kraften i beina, men du fikk det gjennom hele kroppen. Og Kinney fikk smake på det. Kinney, når er det du møtte Moses? Er det i 2018? 20, ja. Jo, 2018 kanskje? 2018-2017, tror jeg det var. Men karrieren din har jo tok jo fart etter, ordentlig fart etter koffa, da. Ja, det gjorde jo det, det gjorde det. Jeg fikk jo gjennombruddet mitt i koffa, da. Ja, men... Rykket opp til Obos. Men da var jo koffa, da var ikke koffa det koffa er, eller det som koffa har blitt nå, da. Nei, det var jo på en måte starten, da. Du var i Bærum, du startet på en måte, det var Bærum i andre divisjon, men hvorfor gikk du til koffa? De var også i andre, var det ikke det? Jo, de var i andre de også. De hadde nettopp rykket ned, tror jeg, eller 2 år siden. Og så er det liksom, siden jeg er fra Oslo, så er det jo perfekt sånn sett, da. Og så spiller de fin fotball, da. Og så hadde jo de masse kvalitetsspillere som Stian Sortvik og Robin Rask. Var ikke Kristoffer Dahl der også når du kom med? Han slutta når jeg kom, faktisk. Men han var med på starten. Det er fotballspillere, ass. Ja, den midtbanetrioen der, det var helt sinnssykt. Da måtte jeg gå ut, altså. Jeg visste at jeg kom til å bli fôret med baller. Og... Så nei, jeg hadde en veldig fin tid der, i hvert fall. Okay, men det var ikke sånn... Så du dro dit selv på prøvespill, eller de ville hente deg, eller? Det var jo både og, da. Det var jo på en måte dialog, og så tenkte jeg det passet perfekt at det var en god match. Og da fikk du fikk i, så det året fikk du gjennombruddet ditt i Obos, da, med koffa? I andre div. Vi rykket opp fra andre div til Obos. Hvor mange mål putta du der, da? Første sesongen tror jeg putta 15 i andre div. Ja, og så ble du med opp med koffa? Ja, til Obos, og så skårte jeg 11 i Obos og 3 i cup, eller noe sånt. Ja, og da, etter det så dro du til... Da dro jeg til Godsa, da. Ja, for der ble du kjøpt, ikke sant? Ja. Er du liksom, hadde du andre tilbud når du valgte Godsa, eller? Ja, jeg hadde mange av oss, faktisk. Det var et par klubber i Eliteserien og i Sverige. Når du kom til Godsa, var det dansken som var i Godsa, da? Ja, det var Henrik Pedersen. Ja. Så var det han som hentet deg, eller Jostein? Det var, jeg tror det må ha vært han, altså. Okay. Hvordan var opplevelsen av, det har jo vært mye storming rundt han i Godse. Det var mye med rasisme og sånne ting. Hvordan, du spilte jo ganske mange kamper under han. Ja, jeg hadde en veldig fin fint forhold med Henrik Pedersen. Mot meg så var han veldig god. Og han var litt ekstra,
ekstra streng med meg, da. Men det var bare med kjærlighet. Tough love, som han sa. Så, du vet, det er sånn som man skjønner litt etterpå, når en trener tenker, faen, treneren behandler meg litt urettferdig, men egentlig han, treneren vil bare få ut det han mener at du har som potensiale, da. Ja, det er akkurat det, da. Jeg tenker sånn også, sånn, hvis han ikke bryr seg, da, så hadde han ikke brukt så mye energi på meg, da. Så han kom jo også til ettertid og sa sånn der, jeg prøver å være tøft mot deg, fordi jeg vil liksom den beste ut av deg, liksom. Så jeg spilte på fast og hele greia. Var det litt sånn at måten han var trener på, var det sånn at, som du sier, ja, det var litt sånn tøft, så man kunne tenke at, ei, mange av de tingene han gjorde var kanskje litt sånn på grensen til, det er ikke greit, liksom? Nei, ikke for meg personlig, altså, faktisk. Nei, ikke for deg, men sånn generelt, da, hvis man tenker, du sa, ei, han var hard, liksom, men ja, er det det beste? Ja, hvis man utenfra, liksom, nøytral og ikke vet hva som skjer, liksom, så tenker man sånn, oi, hvorfor skriker han, hvorfor er han så, ja, så streng, på en måte? Det var tydelig hva han ville, liksom. Det var det. Jeg hørte at han hadde noen syke regler som måtte forholde seg til, sånn som at ingen får til å spise før han satt seg ned og spiste og sånne ting. Hadde han liksom noen sånne ekstreme ting for å markere at han var leder? Det er lenge siden, jeg husker ikke så godt, men ja, han hadde noen rutiner, ja. Som etter kamp, så måtte vi spise alle sammen, og vi måtte vente til han kom, da. Og så fikk vi lov til å spise. Og så hadde han andre rutiner, men jeg husker ikke ordentlig. Jeg husker vi hadde sånne der formasjonsøvelser utpå med den svære tavla. Så gikk du i formasjonen din. Han brukte hvertfall 45 minutter på å bare forklare. Han var helt ekstrem på struktur og taktikk. Altså det... Hva da? Han gikk rundt med en tavle på feltet? Nei, du vet storskjermen på Marienlyst? Ja. Vi var video på den, og så skulle du gå i formasjonen. Det spilte ikke rolle om det pissregnet eller hva du gjorde. Ja, og... jeg husker det godt, altså. Måtte men komme hva, kom, jakke. Hva kom på skjermen, liksom? Det var jo taktikk, klipp, da. Taktikk, liksom. Ja, hvor du skulle bevege deg og sånt, og så måtte du gå og gjøre det på feltet. Ja, liksom hva mosene de gjorde, og så skulle du sånn se, liksom, du skulle flytte deg dit, og hvis han gjorde sånn, skulle du gå dit, eller? Og han kunne ikke ta det på tavla, eller hva? Jeg kom i søringen, han spør. Det var det vi gjorde, i hvert fall. Ja, første treneren jeg har hørt som gjør det på den måten, da. Ja, det kunne kanskje vært... Det var bare Mjøndalen Asker, da, så det sier seg ikke. Nei, men jeg har hørt at du setter opp i en elver og tar litt shadow og beveger, liksom, og dette her kommer til å skje, dette kommer til å skje, men med en skjerm med tavle foran deg, det var ny, altså. I 45 minutter også. Kini hadde trengt det her, altså. Kini hadde trengt det her i Mjøndalen, 100%. Det kommer helt an på hva treneren kommer med, da. Hvis du føler at det gir noe verdi, så er det greit, men hvis du tenker, ei, dette kunne vi bare sett på tavla. Men når du, før du gikk til Godse, liksom, hvorfor endte du opp med Godse, liksom? Nei, jeg tenkte jo på en måte at det var på en måte den klubben som var nærmest der jeg bodde, da. Tenkte jeg da, nærmest familien og gutta og hele pakka, liksom. Sånn, Vålinga hadde jo ikke noe tilbud på meg, for eksempel. Selv om 7-8 andre klubber hadde det. Så var det liksom, tenkte jeg, Godse var nærme og... Jeg kunne slå unnenfra, da, fordi det var liksom, jeg kom til å spille fast, og de lå der de lå, så kunne jeg på en måte prege laget, da. Ja, for du hadde jo en ganske bra høstsesong, da. Ja, det var ganske bra, faktisk. Er det sånn, har du noen som du pleier å liksom spare med og prate med før du velger klubber og sånt? Er det mye familie som har mye peiling på fotball, eller agent, eller et eller annet, eller er det stort sett deg selv? Nei, jeg snakker selvfølgelig med mamma og pappa og sånn, men jeg har jo en superagent da, som Atta Neke. Så det er på en måte han som jeg er mest i dialog med når det kommer på, med tanke på klubber og sånne type ting da. Du kommer ikke fra en, liksom, noen i familien eller noen sånne ting som har spilt fotball eller har litt peiling innenfor fotball? Nei, ikke sånn sett. Altså ingen som har spilt sånn i høyt nivå eller noe, men... Mest sånn bare generelt fotballinteressert, liksom.
Ja, men man lærer mye da etter hvert, liksom. Når man har vært litt forskjellige steder og spilt litt, så skjønner man bare, oi, det er mye mer enn å bare velge en klubb, ass. Ja, 100%. Men etter Godset Godset så dro sleit du litt. jo til Kristiansund. Ja, jeg dro til Kristiansund da. Jeg spilte jo når Henrik Pedersen fikk sparken, så kom jo BP inn. Og han ville bruke meg som kant da. Det var jo på en måte Fred Friday som skulle være spissen da. Og jeg trives jo egentlig best som spiss. Og så var det liksom en situasjon jeg tenkte jeg har ikke lyst til å spille kant. Jeg kommer for langt ned på banen. Jeg er langt unna mål. Så da tenkte jeg klubbskifte sånn at jeg kan spille spiss da, egentlig. Og du får ikke, altså, jeg tenker da, du får ikke vist det du kan egentlig som kant da. Nei, det er. Du er ikke en spiller som står og slår innlegg til spissen heller. Nei. Jeg kan jo på en måte det også, men det er jo ikke min Det er X-faktor ikke er det, liksom nei, å det er ikke det som er faktoren min. gå i bakrom og dunke den, liksom. Og da tenkte, hva, og da var det, hvordan velger du Kristiansund da, liksom? Det var jo på en måte han Christian Mikkelsen da, som var trener her da, som er trener i Sarpsborg nå. Han har på en måte ville hente meg fra tidligere òg, da. Og så var de på en måte på tredjeplass på tabellen, og det var liksom formlag. Så da tenkte jeg det var en fin match da, å dra til Kristiansund. Du gikk fra et båndlag, og du kunne velge blant liksom et lag som var helt i toppen der, da. Ja. Så det var bra på starten, egentlig. Vi gjorde det ganske bra, og så vet jeg Var ikke. Amal Pellegrino der når du kom, eller dro han Nei, rett før? han dro til Bodø før den sesongen, tror jeg. Var det liksom, hadde noe å si, eller du tenkte han dro, man kommer inn, man kan Ja, kanskje. jeg snakket jo med han før jeg valgte Kristiansund, så han hadde bare gode ting å snakke om det. Om den klubben, liksom, og spillerne. Så da valgte jeg det. Hvordan var Kristiansund som sted da? Fordi vi har jo en her som han vil ikke uttale klubbnavnet engang. Vi sier jo bare egentlig KBK pga. han. Han blir litt sånn lei seg når vi snakker om det. Men hvordan var byen og sånn? Var det greit, eller? Hadde ikke vært på fotballen, hadde aldri, aldri, aldri dratt til den byen. Er det så? Det er en liten by, det er ikke så mye å gjøre der, på en måte. Men det er jo selvfølgelig fine folk der, men Men det må hadde ikke være vært. sunt for fo det må være sunt fotballmessig, da. Det er akkurat det jeg tenkte, da. Jeg tenkte jo, jeg har vært mye i Oslo og spilt fotball der. Drammen er jo på en måte nesten Oslo. Tenkte jeg å komme meg litt ut, få litt mer fokus på fotballen, liksom. Det får du absolutt der. Det Ja, det virker er som at akkurat det. mange av spillerne som spiller i Oslo har veldig godt av å komme seg ut, da. Og i hvert fall til sånne steder som Kristiansund. Mye vind og frisk luft og ikke så mye å gjøre, da. Ikke mye uteliv Kristiansund, og henge med gutta seg Tromsø. på nettene og sånt. Ja, det er akkurat Er det det, da. liksom, er det noe, hvis du hadde blitt agent, er det noe du ville, hvis du hadde hatt unge spillere, sendt dem rundt kysten i Norge for å få litt Ja, frisk luft? det kommer an på personer, da. Hvis det er folk som ikke er så profesjonelle og trenger å bare få litt sånn litt rolige omstendigheter, på en måte, så kan det være sunt 100%, fordi du blir på en måte nesten tvunget til å trene ekstra, for det er ingenting å gjøre der. Det er sant. Link, det er ikke alle som har samme inntrykk av deg nå. Liksom Amal og Moses nå, som har hatt Ja, altså, fire det er ting å bra si. inntrykk av klubben, men området, du blir jo drept innvendig. Hva skjer her? Moses Hvor mange mennesker er det som bor der? Hvor mange mennesker er det spilte som i bor hvert der? fall. Det vet jeg ikke. Sikkert 5000. Moses, har du hørt historien til Link? Hvordan var det Nei, som skjedde? Moses spilte i hvert fall. Link, fortell hva Jeg som var skjedde, ikke da. i troppen engang. Nei, du jeg ser kom det nå, faktisk. Moses, han kom fra flyplassen og kom rett inn for å spille kamp. Leverte mål også, gjorde du ikke, Link? Eller assist? Assist, ja. Ja, og så plutselig er han på trening, var det ikke det som skjedde, Link? Så ser du han som egentlig du har henta for å erstatte, som skulle være langtidsskadd. Plutselig kommer han på feltet. Ja. Og Det er da er jo Link kynisk, da. Så han setter seg på hotellrommet og spiser biff for alle penga for å Selvfølgelig. sikre seg.
Hva fader, da? Jeg må jo unne meg sjæl noe, da. Hvis jeg først skal sitte oppe på et hotellrom og råtne og ikke spille fotball, da kan jeg like godt spise biff og gå på gymmen, liksom. Men Kristiansund, det er en klubb som jeg egentlig ikke helt skjønner heller, fordi hvordan de har klart å få til det de har fått til, både når de starta i Obos, og nå plutselig litt opp og ned fra Eliteserien, men på den tida der, det var klubb i Eliteserien som leverte. Det var et seigt sted å dra, da. Det var ikke noe bunnlag. Nei, når jeg kom dit, så var det bare oppoverkurve, på en måte. De endte på alle plasseringene de var i Eliteserien, var på en måte bare positivt, da, på en måte. Jeg vet ja, ikke hvor de starta. Det gikk oppover for hvert år. Ja, de endte 10., og så 7., og så oppover, liksom. Så det var på en måte en god steam, da. Som gjorde dem i Obos før de rykka opp også. De starta liksom som et sånn bunnlag, og så bare oppover og oppover på tabellen hvert år. Og etter 4 år så fikk de et opprykk, og så samme i Eliteserien, da. 3-4 år på rad der. Mm. Nesten helt i toppen av norsk fotball, liksom. Ja, jeg husker Hadde ikke vi skakka ut på slutten av sesongen her, når jeg var der første sesongen, så var jo, jeg tror vi var 3 poeng unna Europa, eller 4. Vi tapte jo mot Mjøndalen 5-0, som rykka ned. Vi tapte mot Stabæk, jeg husker ikke hvor mye vi tapte, men de rykka ned, de òg. Ja. Så hadde man vunnet de to kampene, så hadde man plutselig spilt i Europa neste sesong, da. Ja. Du leverte eneste hat tricket du har i Eliteserien der òg, eller? Ja, det stemmer, faktisk, mot Odd. Så det var en fin opplevelse. Alt du gjorde, gikk inn den kampen der, eller åssen var det? Ja, det var god flyt den kampen her. Det var Jeg ble satt opp i gode situasjoner, så ja. Så Hvordan er det? Tar man vare på den ballen? Man tar jo det med seg fra kampen, men er det noe man tar vare på, eller er det sånn at man ender med å gi den bort og den blir spilt med? Eller er det sånn at den står på hylla? Den er her fortsatt, altså, faktisk. Jeg har den. Skal jeg vise den? Ja, vi har den fortsatt, altså. I rommet som ikke blir brukt? I rommet som ikke blir brukt, helt riktig. Det er lageret, det er den største rollen. Han sparer alle medaljene sine inne i rommet. Ja, slapp av litt nå. Det er ikke mye å ta vare på. Det er ikke Haaland vi prater om nå, da. Det er et hat-trick. Han må ta vare på den ballen der. Er det sånn har du fått signert av alle spillerne og sånn, eller er det ja, det er så lenge siden at nesten Jeg vet ikke om jeg ser det på De jeg er så nesten slitt der. Bort. Ja, triksarmeden. Hei, Moses, har du pumpa den? Har du pumpa den? Helt ferdig. Står her, den er helt ferdig. Ja, den er det. Det ser ut som det er masse luft i den. Det burde få litt, hvis man først har vare på, burde det vært boksa inn eller noe, da. Det er jo Nei, det kommer flere. Det orker jeg ikke. Men det er fint minne, da. Ja, det er fint minne, da. Det er bra du tok vare på den. 100%, når man scorer hat trick, så må man ta ballen. Det er ikke noe 100%. Det er ikke det. Så håper jeg det blir mer av det. Ja. Men så helt ærlig, da. Du er ikke Haaland heller, liksom. Du vet Haaland. Det er i hvert fall 5 hat trick i løpet av en sesong. Da skjønner jeg at du tenker jeg dropper det i dag. Han spilte på Kristiansund og putta hat trick. Ikke kom og sammenlign med Haaland. Har de Bruyne eller hva det heter, de Bruyne som assisterer han. Han er her mot Odd, KVK. Ja, han vet hvem han hadde? Han hadde Han trylla! Han hadde Kaludra. Liridon, ass. Nei, ikke fuck med Liridon, bror. Han er grå. Han er god. Er veldig god, ass. Har han lagt opp nå? Jeg tror han spiller i Sverige fortsatt, altså andre divisjon. Eller Obos, eller noe sånt. Norges, eller Kristiansunds svar på De Bruyne. Ja, han er veldig god fotballspiller også. Kristiansunds-messig. Du var litt skada i Kristiansund òg? Litt skada, ja. Jeg røk akillesen, jo. Ja. Hvordan skjedde det? Nei, det skjedde en treningskamp mot Stjørdals Blink. Og det aller verste er at jeg skulle bytte ut etter Eller sånn 5 minutter før jeg ble skada, så skulle jeg egentlig bytte ut. Og så kommer Det skjedde ut av ingenting, egentlig. Jeg skulle bare løpe motsatt, og så bare smalt det. Og så falt jeg ned i bakken, og så tenkte jeg noen sparka meg. Så jeg rundt, og så var det 5 meter til neste mann, liksom. Men hørte du at det smalt?
Jeg har hørt at det smalt, ja. Hvis man ser videoen nå, så hører man liksom puff. Du skjønner. Nesten som en stor strikk bare smeller. Du skjønte at hei, her er det noen store saker Ja, jeg liksom. skjønte med en gang også. Så skjønte jeg ikke fra kne og ned, så hadde jeg ikke følelse. Men når du Men røyk den, er det sånn at den grodde seg sammen selv, eller ble den stifta for å få fortgang i det? den ble på en måte sydd, da, eller operert. Sydd Ja. sammen senere. Og så var jeg heldig at jeg røyk den ganske langt nede, da. Jo høyere opp man ryker den, jo verre er det. Så jeg var veldig heldig med operasjonen, da. Det er veldig viktig at den er bra. Og så hadde jeg jo oppfølging fra Olympiatoppen av Håvard Moxnes. Altså han er jo beste Ja, best i i Norge. Norge. Men Så jeg føler du at foten funker like bra nå som før skaden? Ja, absolutt. Så nå, nå klokka er jo 36 km i timen når jeg løper på fullt, liksom. Så da det er jo mer enn nok fart, det, på en måte. Det er nesten som Så Link. Nesten som Link, det. det er nesten Ja, som Link, ja. bare et par kilometer for sakte, så er det litt par kilometer. 38, så er det det. Men da mista du hele sesongen da, eller? Et Ja, jeg år? mista jo hele sesongen. Ja, det tok jo Greia var at det tar kanskje 9 måneder å komme med ball igjen, og så er jo kondisen din helt ferdig. Ja. 6 måneder. 6 måneder Så i hvert fall. Jeg også ja, hadde samme. jeg spilte jo HamKam i fjor. Jeg kom i fjor august og spilte 13 kamper fra start. Og alle de kampene var jo på en måte jeg kjente at jeg var ikke meg selv igjen. Så Nei. det er ikke før på en måte i år, da, preseason, at jeg begynte å føle meg som meg selv igjen, da. Så med tanke på å tørre å løpe og retningsforandringer, liksom. Så det Jeg tror tok det er litt mange tid. som undervurderer faktisk hvor lang tid det tar fra man faktisk når man blir skada, og hvor lang tid Ja. det tar å bli 100% klar igjen. Altså. Både med tanke på å spille kamper og liksom føle seg 100%. Altså. Ja, greia med akillesen var jo også, jeg gikk jo 4 måneder uten å få ordentlig puls, da, på en måte. Det eneste jeg kunne gjøre, Ja. var å ro og sykle på sykkel, liksom. Det var det Ja. eneste jeg kunne gjøre, liksom. Og når du var ute med skade, så var det det året Kristiansund rykka Rykkane. ned. Ja, helt riktig. Og du var en av de viktigste spillerne til Kristiansund som skulle levere Ja. målpoeng. Hvordan er det å sitte på sidelinja? Var du på kamper og sånt? Sitte på sidelinja og se at det går til Jeg var jo helvete? mest i Oslo pga. opptreninga, men jeg tok jo tur opp og så på kamper, for eksempel. Du gadd ikke å være der og kjøre opptrening i Kristiansund der? Nei, det er bedre å gjøre det i Oslo, altså. Det var det. Og klubben sa det Men var greit? klubben sa det var greit, så det er stor respekt av at de lot meg ta den. Det er det faktisk, altså. Det er ikke noe Ja, selvfølge, det er ikke noe ja. selvfølge, Nei, altså. absolutt ikke. Det er sjukt at de bare tenkte at ja, det er greit, du kan dra og kjøre opptrening der også. Nei, Kini, se på det økonomiske perspektivet, da. Kristiansund er en liten klubb. De ble kvitt et monster av en mann som sikkert er dyr i drift på kosthold òg. Bolig og alt, bare slengte han til Oslo. Tenk alle Det er trekker seg jo biff og tunpisk, da. Du, faen, ett år ute. Dette er jo Nav. Det er sant, jeg Ja, er det Nav, er det for så faktisk. vidt. Ja, sånn cirka samme. Ett år. Jeg også opererte kneet. Det tar nesten kanskje 7-8 måneder fra du er tilbake igjen, til du virkelig er tilbake til deg selv. 100%. Så det var litt av en opplevelse, det der. Jeg har aldri vært sånn langtidsskada. Det eneste jeg har hatt, er liksom liten strekk i hamstringen eller overtråkk som varer maks 1 måned, da. Så det her var jo noe helt annet. Man setter litt Men mer Kim pris på det da, altså. 100%. Ja. 100%. Det går bra å tape en fotballkamp. Det er ikke det Ja, det er skandale. ingenting i forhold til Det det er her, ingenting. altså. Du kan spille neste uke igjen. Eller akkurat det. Christian Mikkelsen er jo en av trenerne som har fått skryt for å gjøre mye med ingenting, da. Kristiansund er en liten klubb. Hvordan var han som trener? Er det noe spesielt med han? Ja, han er veldig flink til å få med garderoben, gutta. Han er veldig flink med mennesker. Det er noe jeg husker veldig, veldig godt. Han ser alle, på en måte. Og det er det ikke mange trenere som har, da. Han var vel en av grunnene til at du valgte Kristiansund når du dro dit, eller? Ja, 100%. Var det noen andre klubber på bordet da?
Som jeg husker, så er det blant annet Stabæk. De rykka jo ned den sesongen, da, faktisk, selv om de har Eliteserien. Fordi det var Kristiansund betalte jo en god del for deg? Ja, så Stabæk var jo De var jo desperate, da. Så de hadde lønna meg mer og gitt meg bedre sign-on og hele pakka, men jeg tenkte jeg ville teste Kristiansund, da. Og Stabæk hadde rykka ned, så det var snakk om, da var det snakk om Obos? Ja, det er klart det. Ja. Nei, det er nedtur å gå ned igjen også når man har vært der oppe. Det er ikke det samme. Nei, det er ikke det samme. Nei, du brenner ikke. Det er ikke like moro å møte strømmen borte, altså, når du har vært og spilt et par kamper. Ja, det er akkurat det. Etter Kristiansund, etter skaden, så ble det HamKam. Mm. Og ny dansk trener. Ny dansk trener, ja. Er han Det er jo noe med dansker og Eliteserien. Hvordan er det liksom Er de annerledes enn norske trenere, eller går det mye av det samme? Fellesnevnerne på de trenerne jeg har hatt, de danske jeg har hatt, er jo på en måte at de er veldig taktisk orientert, da. Det er jo han òg. Men Henrik Pedersen var kanskje litt mer ekstrem. Hvordan ser en uke i Hamar ut, da, med treninger og sånt? Nei, det er jo som jeg tipper mange andre klubber har. Det er ganske sånn starter rolig, og så har man en litt sånn kortbanesøkt. Og så har man to storebanedager, og så er det matchforberedende dager før kamp, og så er det kamp, da. Har dere fri dagen etter kamp, eller? Vi pleier å trene dagen etter kamp, og så fri dagen etter der igjen. Ja. Det er veldig forskjellig. Mange trenere som kjører fri dagen etter. Noen velger den derre ja, komme inn, og så fri to dager etterpå. Ja. Den er faktisk kanskje den største forskjellen, da. Hvordan er det fasiliteten og sånn borti Hamar, da? Det er veldig bra. Det er fin garderobe. Vi har jo Briskeby, det er stadion, altså. Ja. Jacuzzi, isbad og sauna. Det er såpass, ja. Ja, så man kan jo på en måte gå dit rett etter trening. Ja, det er heftig. Og så er det veldig bra støtteapparat, da. Det er flinke fysioer vi har. De har jo pussa opp stadion nå den siste, siste to årene, er det ikke det? Den lange sida, det. Jo, riktig. Så det er veldig fine fasiliteter, faktisk. Men før så var jo faktisk HamKam, det var en av de store, store klubbene som man kunne spille for. Men så havna de nede i andre div og Obos og sleit et par år, og så nå er de oppe igjen, da. Men det tar litt tid å bygge og komme seg tilbake igjen. Altså. Du ser, det er ikke lett. Det er mange av de klubbene som har vært på toppen, som ramler ned, og så bruker de flere og, eller mange år, altså, på å komme tilbake. Du ser jo Fredrikstad, for eksempel, nå. Ja. Mm. Og Start nå, de rykker ikke opp i år, liksom. Opp! De er på vei ned! Jeg vet det. Det er akkurat det jeg sier. Så det tar tid, altså. Ja. Start kan jo fort havne i andre divisjon til neste år. Ja, 100%. Og når du ser på nivået, det er andre div, det er ikke noe Nei, det er ikke lett, altså. Det er ikke dårlig liga, liksom. Folk tenker sånn andre div, det er stor forskjell. Det er to nivå ned, men Men hva skjer hvis det heter amerikanske investorer som kommer for å spytte inn penger, og så er det bare full kollaps i klubben uansett hva de gjør der, da? Ja, kaos. Men nå er de solgt. De har solgt noen spillere. De henter jo Jeg så nå faktisk de henta en spiller fra Fredrikstad på lån. Begby? Ja, de henta han Begby. Han er legende i Fredrikstad. Ja, det er greit å dra, da, når du ikke har spilt et minutt for Fredrikstad i Eliteserien. Det er som treneren har bestemt seg for å ikke bruke han. Ja. Nå, altså, men hva er faktisk planen for HamKam, da? Hvordan er det dere liksom når dere ser på Jeg vet ikke om dere ser så mye på tabellen, for dere ligger jo på en åttendeplass, men hva tenker dere om liksom tabell? Hvordan tabellen ser ut nå? Det er ganske jevnt fra egentlig åttendeplass og hele veien ned. Ja, det er helt sykt sesongen vi har fått nå. Jeg tror ikke jeg har vært med en sesong hvor det er så jevnt. Både ned og opp, egentlig. Ja. Sånn, det er ikke noe sånn soleklare nedrykkslag. Det har man alltid hatt, da. Sånn, kanskje to som bare rykker, du vet, akkurat etter sommeren. Nei, de er ikke med, liksom.
Ja. Men nå må man ta poeng, altså. Har man det, altså? Man lever farlig hvis man plutselig taper to kamper på en måte, selv om man ligger i en OK posisjon, da. Ja, så man ser Men ikke, man ser vi ikke. meldte HamKam også Vi meldte HamKam ganske høyt også, før sesongen. Bare, så det er sånn, man ser jo ikke bare oppover på tabellen, fordi det er kort vei opp, men hvis du ser litt ned, du ser at det kommer noen rett under oss også. Riktig. Vi møter jo Sandefjord nå på søndag, så det blir en jævla viktig kamp også. Ja, det blir en viktig kamp. Men det har vært en del diskusjoner om VAR i det siste. Jeg vet ikke, ja, VAR... hva tenker du? Du som er spiss. Du som er VAR spiss, jeg vet ikke om du så Noah, du fikk kanskje ikke sett det, men når Noah Holm skåret mot Odd nå, så han ga ikke å feire engang. Det er akkurat det. Jeg er livredd for å feire, ja. For å se som en idiot, jo mindre man får en ball fra midtbanen og skyter, liksom. Jeg husker i fjor så skåret jeg mot Viking, og så jeg feiret ikke, selv om jeg så ballen gikk inn. Jeg tenkte, jeg orker ikke å være den tullingen der, og feire, og så nei, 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 jeg orker ikke det, altså. Alle skal le det. Du vil ikke være Richarlison på Tottenham, hva? Helt riktig, helt riktig. Men det ødelegger litt av fotballgleden, hadde det vært sånn, du vet ikke om du har skårt eller ikke. Alle venter jo. Ja, det er... Det er bare Richarlison som ikke venter etter at han har skåret. Wow, han danser, tar av drakta, alt han. Jeg tror han tenker på det neste gang. Han avgjorde i siste liten, da. Ja, han gjør det hver gang. Han feirer hver gang. Han tar den dumme fugledansen sin også. Ja, han kjører på, men det er nesten like greit. Jeg tenker, hvis du først skal feire, og hva skal komme og ødelegge det? Du kan bare ikke gjerne dra det så langt som han gjør, at du kjører kyllingdans av med drakta, alt sammen. Jeg tror faktisk han fikk gult kort også. Det er sykt, altså. Men jeg synes da... Det er to lag som er nedi Gjørma nå. Det er jo Odd og Lillestrøm. Som er ordentlig, spesielt Odd da, de er helt, vet ikke om du har sett noen kamper av Odd mens du ikke har spilt selv? Jeg kjenner jo Solomon Ovose veldig godt da, ja, ja. Så jeg ser jo litt på Sheriff sin jobb, så jeg ser jo litt på kamper. Hva tenker du, tror du de er ferdige eller? Det er vanskelig å si, ass. Det er sånn, hvis de vinner to kamper på en måte, så plutselig er man der. Det svinger så fort, liksom. Ja. Så, men da må du vinne de to kampene, da. Det er det som er hele greia. Det er det, da. Og de slår det med, hvis de møter dere, så vinner de i hvert fall ikke. Nei, vi spilte jo mot Odd nå og vant 1-0. Ja. Hva er det tøffeste laget som du synes dere har møtt i året? Brann, Molde? Brann, kanskje. Borte, eller? Ja, det var tøff. Men jeg føler det er ikke noe sånn lag som Bodø/Glimt før da. Før Bodø/Glimt var jo, du visste hva skjer her. Ja. Det er så høy intensitet. Det var over før kampen begynte, man bare visste før kampen begynte. Det var sjokk, altså. Så det er ikke noe sånn lag du, som jeg føler sånn, nei, fy, det her blir tøft. Men vi møter jo Bodø om to uker, tror jeg. Så i Bodø. Så den tror jeg det blir årets tøffeste kamp, type. Men også kanskje årets morsomste, da. Ja, det er akkurat det, da. Og da har Bodø/Glimt spilt i vår spiller de siste Champions League-kvalik. Tror du de tar steget opp i Champions League? Det er jo bra lag, da. Du ser jo andre omgang, jeg så jo på kampen. Andre omgangen der, så kunne de lett skårt 2-3 mål til, da, og så hadde kampen vært ferdig, egentlig. Eller dobbelt oppgjøret, liksom. Men, ja, det er typisk, norsk uflaks, da. Norsk lag og landslag. Å gå på liksom smeller. Så det blir tøft å se hva de gjør nå, ass. Spiller de i dag, eller? De spiller i morgen. Spiller i morgen, ja. Så det kan være en fordel for dere også, da. Hvis dere møter et Bodø/Glimt som har gått til Champions League, som kanskje har feiret litt, da. Og er litt oppe i skyene. Ja, ja. Men så tipper jeg de er profesjonelle også, og de vet hva de skal gjøre, på en måte. Du har blitt matchvinner mot Haugesund og Odd. Og det er også to lag som sliter på tabellen. De snakker om det nå. Hvis du skulle valgt to lag som ryker i år, uten å tråkke noe på tærne,
Det er lov å si hva som helst i denne podkasten her. Hvem er det du tror ryker? Det er vanskelig å si, altså, men... Hvem er det du håper ryker? Det er ingen jeg håper. Jeg unner ingen å rykke ned, altså, for helt ærlig. Det er helt jævlig. Men hvem er det som er nederst nå, da? Odd er nederst med 18 poeng. Ja, Lillestrøm og Sandefjord har like mange poeng, men Sandefjord har en mindre spilt, da. Nei, det er vanskelig å si, altså. Vi sier Sandefjord og Haugesund, da. Det er ikke dum, det. Du tror gamleklubben Kristiansund holder seg? Ja, jeg tror det. De er jo i hvert fall i en god posisjon nå, da, så får vi se om de skrekker ut eller ikke. Er det mange av de spillerne som var der når du var der, eller har de byttet ut og fornyet mye? Det er mye nytt nå, altså. Jeg spilte jo med Hopmark, i hvert fall Jesper Isaksen, Oskar Sivertsen, som fortsatt spiller der enda. Ja. Og Heine, da, som ble solgt nå til USA. Og Ulvestad, han skal vel begraves på stadion, eller? Ja, han skal bo der også. Han har flyttet inn, han har... Han kjøpte tomta til stadion. Ja, ja. Han skal være der evig, altså. Men hva tenker du om Godse? De fikk kjørt seg en periode nå før Lillestrøm-kampen, og så møtte de jo Viking denne runden her. Tapte 5-2. De også lever litt farlig. Ja, alle lever farlig fra åttende til nedrykk, egentlig. Så det er ekstremt jevnt, men jeg hadde jo Isnes i koffa. Han er jo en god trener, så jeg tror Godse skal klare seg, egentlig. Du har hatt Isnes og Mosgaard. De var sammen da, var det ikke det? Jeg hadde ikke Mosgaard. Okay. Jeg hadde Isnes. Ja, fordi det var en som sa til oss at de er et perfekt team, da. Men nå er det jo atskilt. Begge gjør det jo for så vidt bra. Mosgaard gjør det helt sinnssykt. Isnes har gjort det bra i Strømskotse. Han kan ikke trylle. Kenny vet selv Strømskotse er Strømskotse. Det er noe, og det vet jo du også, Moses. Det er et eller annet som skjer i Drammen med fotball. Det blir bare vanskelig. Ja, sant. Kravstore supportere. Ja, de er få, men de er kravstore. Ja. Ja, men når du har vært vant til, å vinne cupgull og seriegull og... Vant til? Det var 3-4 år på rad. Ting som ikke skulle skje, skjedde. Og så forventer alle at det skal fortsette å vinne gull. Ja, selvfølgelig. Når du først har vunnet en gang, neste år. Du kan ikke forvente å ikke vinne gull etter at du har vunnet gull et år. Det går ikke an. Hvis du har vunnet en gang, det er ingen som tenker, nei, neste år skal vi komme på 10. plass. Automatisk, hvis du vinner et år, du tenker neste år, nei, det neste er jo enda lettere å vinne. Vi gjorde det jo nå. Så nå har vi enda mer. Når dere ledet tabellen med Mjøndalen etter 6-7 serierunder i Eliteserien når du spilte her, så trodde dere at du skulle ta gull da, Kenny? Nei, da visste vi. Da visste vi. Ikke i løpet av sesongen, men hvis du har vunnet noe en gang. Hvis du har vunnet noe i løpet av en sesong. Automatisk neste år, det eneste du kan tenke er at hei, sånn som Bodø nå, de tenker ikke, neste år vi kan komme topp 4. Det er bare å vinne som er et alternativ. Så Godse satt seg selv, eller måtte sette seg umulige mål da? Ja, du kan jo ikke. Det er jo ingen lag som kommer på, hvis du kommer på 10. plass på tabellen neste år, det er jo ingen som sier at hei, nå skal vi komme på 11. Du går jo alltid oppover. Han blir sinnet, han, inn der her. Ja, han blir dritsinnet. Nei, det er jo logisk. Nei, kan vi slappe litt? Ja, men hvis du kommer på en plass sesongen før, uansett hva som har skjedd med laget ditt, om du har solgt spillere eller hva du har gjort, neste år, du tenker automatisk at hei, vi skal oppover på tabellen. Ok, la meg si det. La meg gi deg et eksempel, da. Ja. Tromsø i fjor. Ja. De ble ranet også, etter sesongen. Ja. Og du tror at de satt seg mål om å vinne Eliteserien? De kom ikke på andre plass, men ja, 100% de tenkte vi skal være der oppe. De tenkte, jeg tror at de satt i det styrerommet der, ledelserommet der, treneren, og sa, hei, nå må vi bare komme oss gjennom det året her, fordi vi har blitt kjørt i alle hull, så nå må vi bare pakke sammen tingene våre, puste med magen og bare overleve. Det tror jeg det skjedde der. De har jo solgt spillere.
De kan jo kjøpe spillere for de pengene også. De mistet treneren sin. Ikke mistet, han stakk for å bli assistent et annet sted. Det er akkurat som å bytte nummer fra 9 til 14. Det er umulig. Det er umulig. Moses, Berisha, bytte drakt nummer fra 9 til 14. Er det lov? Men jeg vet ikke hva som skjedde der, altså. Kimi gikk jo ut og slakta han. Av han nye spissen. Iler. Dansken. Hvis man er første spiss i et lag, så er det jo naturlig at man får nummer 9, men at man kaster en under bussen sånn der, det har jeg ikke sett for. Nei, men han sier at han ikke ble kastet under bussen, han sier at jeg valgte å bytte før sesongen. Men han visste jo at han var sleit med skade sikkert, og han visste jo at det kommer en ny spiss som sikkert ønsker å ha den drakta. Ja, men det er respekt, altså. Jeg vil si det er frivillig tvang. Nei, Moses kan ikke si noe. Moses spiller med 10. Moses er grov, han spiller med 10. Ja, men Moses... Det er ikke nok for Moses, han spiller med 10. Moses, hvis Berisha hadde kommet til... hvis du hadde fått vite nå, du kommer på trening i morgen, så får du vite at hey, Berisha er på vei til klubben. Han ønsker nummer 10. Du, uansett, hadde de, kanskje du må gi fra deg, men du føler deg kanskje litt... Ja, Moses hadde sagt, sånn, gi meg 100 000, så skal du få nummer 10. Akkurat det jeg skulle si nå, hvis han gir meg lag, da det er det greit. Da er det greit, da er det samme på han. Da er det greit, ass. Plutselig er Moses på kanten, og bare serverer i stedet. Og vet han fått nok penger. Løper med Rolexen på armen forbi alle. Han løper med Rolex på hver hånd. Nei, Moses, spiller du fantasy, eller? Hvem er det som er nummer 9? Jeg spiller ikke fantasy, ass, faktisk. Du spiller ikke fancy? Nummer 9 i HamKam nå. Hæ? Nummer 9. Udal? Udal. Hva med Kirkevold? Hvilket nummer er han? Hva er han da? 16? 16 er han. Ok, ok. Nei, når dere spiller kortbane. Ja. Er det... Det må være juks å ha han på laget på kortbane? Ja, på da! Oi. Målpåp? Du vet du skal vinne før trening? Ja, ja, det er ekte bjørn det der, altså. Når han legger kroppen mellom ballen og deg, bror, det er ferdig, altså. Det er ferdig. Den rumpa den kan skjerme hele Norge. Han er helt beist på det der, altså. Det er helt sykt, faktisk. Tenk deg, han ødelegger. Jeg har aldri vært borte i en fotballspiller som ødelegger en kortbaneøkt sånn. Jeg tenkte Messi må være den sykeste på kortbane. Nei, men faktisk, Paul, han er verre. Det går ikke an. Det er helt sykt. Når jeg spilte med han, la jeg merke at det går ikke an å spille kortbane med han her, fordi han, kortbane blir ikke kortbane. Du bare gir ham ballen, han kan skyte med begge bein, og det går ikke an å ta ballen foran han når han skjermer. Hver gang jeg er på laget han, så... Jeg har bare en å sammenligne med, altså. Jeg bare fortsetter med å si. Nei, når vi spiller kortbane, så legger alle seg bredt, sånn at han får en mot en, og så vender han og flanker han hver gang. Hver gang. Han burde ikke få det til å være. Keeper får ballen, og vil være bredt. Han får en mot en isolert. Nå. Det er ferdig, altså. Han ødelegger kortbane. Ja, det blir ikke fotballøkt, hvertfall. Vet du hvem som gjorde det, Elin? Ibba. Ibba, ja. Jeg sa jackpot hver gang jeg hadde på lag med Ibba. Jeg visste bare, gi meg ball. Jeg spiller til Ibba. Jeg står og ser ball. Med begge bein han også? Han også skyter med begge bein, og det verste, han tar oversøksvinter, og karen er 40 år, men du går likevel på dem. Det er helt sykt. Du vet, men Paul, han trengte ikke å dra noen finter engang, skjønner du? Han bare, han ruller ballen til siden. Ja, han bare snur seg, skjønner du? Han bare snur seg sånn her, og så legger han ballen. Nei, man bytter rolle. Plutselig er du tror det er angrepet, men han står mot ditt mål. Det er det rareste kortbaneøkten jeg har, det er med han, altså. Uansett hvilket lag som han spiller på, det vinner. Ja, det er sykt, altså. Men Moses, hvem tror du vinner Premier League? Nei, det må jo... Er det City år, eller? Nei, jeg tror det blir City, altså. De er sterke, altså. De ser bra ut på nå, hvertfall. Du er ikke Arsenal, der? Ikke Arsenal, hvertfall, altså. Kanskje de leder til januar, og så skrekker du ut igjen. Nei, ikke si det, da. Det skjer hver gang. Jeg tror Arsenal vinner i år, altså. Jeg sa det i fjor, og vi vinner. Men i år vi vinner. Ser du mye på Premier League, eller? Ja, jeg pleier å se på Premier League, altså. Hvem er det du, hvis det er full runde, hvem er det du bruker tida på?
Hvem ser du på helst? Jeg er United-supporter, dessverre, da, men så det går mye United hvis, hvis de spiller, så pleier jeg å se på. Ja. Hva fyller man dagene med i Hamar? Det er storby, ja. Storby, storby og storby. Det blir jo... Meste går jo i trening, da, og så går man hjem og kanskje spiller FIFA med gutta, og så kanskje trener på nytt igjen, og så går man hjem igjen og spiser middag. Det er ganske kjedelig, egentlig, altså, når jeg tenker meg om, altså, men... det er ganske greit, men... Ja, men jeg skal ikke klage. Jeg spiller ja, fotball, så forskjell fra... Si forskjell Hamar fra Drammen, det ikke så stor forskjell egentlig. Forskjellen jo at Oslo nærme Drammen. Nei. Ja, da, Hamar det litt eneste alene. Forskjell, egentlig. Og så går det an å kjøre, kjøre til Oslo, liksom. Drar du ofte hjemover, eller? Ja, iblant. Det blir kanskje en gang i uka, så pleier jeg å dra til Oslo. Nei. Og hvor lang kontrakt er det du har med HamKam? Sommeren 26, tror jeg. Ja. Men du er jo statistisk sett der, så er jo snart et klubbskifte i fære for deg, da. Du er jo 2-3 år, 2-3 sesonger i en klubb. Jeg er jo nesten klubbordet, ja, altså. Men nei, jeg liker jo å teste meg selv, da, få nye utfordringer. Det er jo det jeg pleier å søke etter. Ja. Så... Nei, jeg trives jo i Hamar, så vi får se. Men du ser jo mulighetene nå som byr seg når man begynner å score litt mål, da. Det er akkurat det. Man lever jo av scoringer, da. Så blir man jo mer attraktiv når man gjør det bra på banen, liksom. Ja, ja. Utlandet, eller er det noe du har lyst til å prøve før du... Ja, ja, absolutt. Det er jo en drøm å spille utlandet, liksom. Det er jo... Ja, men for enhver pris, liksom, kunne du dra nesten hvor som helst, eller? Nei, det må jo være riktig sted. Eller riktig penger. Og når jeg mener riktig sted, så mener jeg riktig penger. Du har ikke feil agent, da, som, i forhold til nettverk, og hvis ja. Det skal by på noen muligheter. Ja, det er det som er fint, da. Så alt er på en måte opp til meg selv, da, så leverer man på banen, så er det muligheter. Nå, Ofgir, følte du at det løsnet litt for deg når Ofgir kom til klubben, eller? At du fikk en som sparret litt bra med deg på topp? Ja, absolutt. Altså, jeg har jo kjent han, vi gikk på VGS sammen, så jeg kjenner jo han veldig godt. Og vi har jo på en måte spillestiler som passer hverandre veldig godt. Han er like å møte og ligge i mellomrommet, og så kan jeg ligge og stikke. Så vi er litt sånn dynamiske sammen, så det kan bli jævla gøy fremover, altså. Så det er et lag å følge med på, så er det dere? Ja, 100%. Hvor synes du at du har spilt den beste fotballen din, liksom? Vanskelig å si, da, men hvis man tenker stats, så blir det jo selvfølgelig Koffa, da. Men selvfølgelig, det er jo Obos, og det er jo lettere å prestere der enn det er i Eliteserien. Men jeg håper at det skal løsne litt nå i HamKam, da. Det satser vi jo på. Ja. Har du vært litt skadet i sommer, eller? Ja, slitt litt. Men slitt litt med en hamstring. Ja. Men det er endelig ferdig nå, så nå føler jeg meg jævla fin. Så jeg gleder meg til ukene som kommer, altså. Da blir det flere matchvinnerskåringer fremover, da. Ja, jeg håper det. Ja, det er vel klasse. Jeg har deg på fancy ut. Ja, riktig da. Å, fy fader! Han sleiker så jævlig, ræv! Fy fader, Link! Hva mener du? Hey, han der er brutteren. Link er brutteren. Ja, ikke sant? Jeg har alltid hatt deg på fancy, uansett. Jeg skal gå og se på det jævla laget ditt, om du har hatt deg ja, på laget. Ja, gå og se på laget. Hva koster Moses? Hæ? Hva er det han koster før sesongen? 5,5? Moses, får du mye kjeft, eller har folk hvis du ikke skårer sånt? Nei, faktisk ikke. Jeg har ikke fått noe inn, faktisk. Det er så mange som spiller, egentlig. Du putta jo mot Koffa der. Typen over keeperen og... Riktig. Moses Mava, 5,2 mil. Jeg tenkte jackpot. 5,2. Moses Mava, verdi 5,2. Valgt av 3,7 spillere. Det er 3,7%.
Totalt 43 poeng som angrepsspiller. Og det er litt opp til Nunes som leder. 83 poeng. Men sesongen er lang, og som vi har sett i Eliteserien, så kan hva som helst skje. Så det kan bli noen flere hat-trick-baller i år, kan det ikke det? Jo, 100%. Det er jo samtidig nå, så det er muligheter der. Ja, det er det. Det er det. Bare gi meg ballen, så... det er muligheter i hver kamp, jo. Det er sant. Når du gikk skada, Moses, fikk du noen hobby som du tok med deg videre, eller? Når du gikk et år med akillesen? Nei, altså, det eneste var trening, altså. Ikke med FIFA eller noe som helst? FIFA er jo på en måte, det har vært en del av meg siden jeg var ung, liksom. Så det spiller jeg jo nå, med en gang vi er ferdig nå, så jeg går og spiller med gutta, de vi driver og venter på. Link, hva er det du spiller igjen? Du spiller et eller annet tullespill. Jeg spiller sjakk. Det gjør du ikke. 100% ikke. Det gjør du ikke. Det så vi i dag. Spiller sjakk. Du spiller ikke sjakk. Du flytter brikker på et brett. Sjakk for meg, det er bare 40 randomme brikker på et brett, altså. Jeg liker å spille Ludo. Det så vi i sted. Er det 40 brikker der? Ja, det vet ikke. Nei, det sier litt om... Har du tatt noe annet ved siden av, eller, Moses? Hva tenker du, sånn utdanning liksom? Har du tatt noen utdanning eller noe? Har du jobbet som noe annet ved siden av mens du har spilt fotball? Nei, det går bare i fotball, altså, egentlig. Men når du var i Bærum? Gjennom VGS. Bærum og Koffa og sånt da, ikke noe da heller, eller? Jo, i Koffa så jobbet jeg jo faktisk i fotballakademiet der. Så da, ja, vi trente jo sent på ettermiddagen. Så fra 11 til 3 så pleide vi å jobbe da. Med ungene. Ja, den der sånn, vanlig sånn standard, sånn IFO. Det er sånn Nunes-Juro, var det ikke det? Nei. Nunes sa, husker du ikke, husker du ikke, Nunes sa han med en gang fikk proffkontrakt til oss, og så sa han bare, shalabais. Den der IFO-jobben, ja, den IFO-jobben, det er sinnssykt, ass. Jeg tror nesten alle som spiller i Obos og andre din, Alle fotballag som har en IFO-ordning, de har noen av spillerne sine som er og driver med det, som drifter den IFO-en. Det er perfekt, da får du jo heltidsutøvere da. De drar på jobb samme sted som de trener. Det er veldig, ja, det er veldig tung. Perfekt, sånn det er, ja, men det er veldig tung jobb egentlig. Nei, jeg synes ikke det, altså, faktisk. Barna hadde respekt for meg, så det var ikke så mye jobb egentlig, sånn sett. Men, å gå rundt der på fotballbanen der 3-4 timer rett før trening? Ja, det er greit, altså. Man holder ut, altså. Moses, Kidney og jeg var frivillige på Modirs fotballskole i Drammen. Riktig. Kidney måtte ha pause dag 3, for han var så sliten, så han hadde en hviledag. Han skulle være der 4 dager. Og han karen her er lærer. Regnet 6 timer den ene dagen, kompis. Kom igjen da. Den dagen var det der, men den dagen det var knallvær og god mat og alt, da valgte du å ta fri. Ja, feil dag å ta fri, faktisk. Neste år, Kenny, klarer du 4 dager da, hvis fotballskolen er 4 dager? Nei. Du må ha en fri dag. Ja. Jeg må gjøre litt annet også. Men, Moses, hvis du ikke hadde spilt fotball da, hva hadde du gjort? Uff, det var et godt spørsmål også. Nei, jeg måtte på skolebenken da, 100%. Men da var ingen plan. Det er et godt spørsmål. Du hadde ingen plan B? Fotball, all in? Nei, fotball, all in. Fasjonist da. Men du må ha vært modell. Du må ha vært modell. Ja, du må ha tenkt på noen andre ting også. Eller har du ikke tenkt på noen andre ting? Jeg har ikke tenkt på noen andre ting også. Det er bare fotball. Jeg måtte bli fotballspiller også. Bor du alene i Hamardå, eller dama bor med deg? Nei, jeg bor alene. Dama studerer i Tromsø. Såpass, ja. Tenker på jeg studer? Helt riktig. Du følger med, du. Henne studerer, er det sånn, hva heter det? Er det sånn at hun er der samlingsbasert? Eller hele tiden? Forelesig. Er hun der hele tiden? Hun studerer medisin, liksom. Hun skal bli lege. Ah, medisin? Så, ikke sykepleier? Ja. Nei, sa du sykepleier først? Ja. Hun skal bli lege, hun er. Lege? Så etter fotballkarrieren så trenger ikke du jobbe mer, da? Det er akkurat det som
Wow. Du valgte Her er bare å høre, gutter, det som hører på podkasten, er bare til å ta notater. Ja, bare notere kjempe, og så slappe av. Ellers kan du gjøre som Lindqvist, som har valgt et treårig studie som han må sitte og jobbe med 18 timer i løpet av døgnet. Og, uansett når du ringer han, du spør hva skjer, han sier jeg gjør skole. Men dedikasjon, Kenny. Moses, jeg ringte han her om dagen. Jeg spurte han hva skjer, han sier jeg er på skolen. Jeg tenkte, du er på skolen? Jeg tenkte, ok. Men når kommer du hjem liksom? Han bare, nei, hva mener du? Jeg sier, ja, men du sa du er på skolen. Ja, ja, men jeg gjør skole hjemmefra. Men Kenny, i stad, når du var borte en liten stund, når vi ventet på Moses, så klarte jo Link, og han har glemt at han har lagt på med meg, så han sa jo, hørte jeg bare, faen ass, jeg er dum ass. Jeg måtte jo se hele videoen. Da han sitter og prøvde å skjønne noe, men han har ikke sett på hele videoen. Han bare sett på litt av det. Hei, Moses, ikke høre på det, jeg bare snakker tyst. Poenget er, Moses. Hvis du vil ta et studie, og du er usikker på om jeg orker å fullføre eller ikke, så bare meld deg på det som Linkvist har meldt seg på. Ferdig. Ja, det er gratis å komme seg. Bare si fra til meg, Moses, hvis du trenger studie. Jeg linker opp med deg nå. Men Moses, du skal ha et tips til unge fotballspillere. Et tips som du kunne, hvis du kunne gitt deg selv. Hva ville du gitt? Hva er et tips? Disiplin og trene mye. Det er det går på, altså. Ja. Hva synes du om de valgene du har tatt liksom, til de klubbene du har dratt? Har du tenkt sånn, kanskje jeg skulle blitt litt lengre et sted, eller tenker du, det er sunt for meg å bytte? Nei, jeg er ganske fornøyd med det, med de valgene jeg har tatt, da, på en måte. Det, både å dra fra Godse og dra fra Kristiansund er på en måte gode valg, da, med tanke på at det er fortsatt Eliteserien her. Det er det viktigste for meg, at jeg er i Eliteserien, og på en måte kan levere tall der, da, sånn at jeg kan komme meg videre. Beste sånn miljøet du har vært i, ja, sånn fotballmessig? Godse, tror jeg, faktisk, når jeg hadde... Samme franske gutta? Ja, Mendy og franske gutta, Keita, nei, Pellegrino. Oh. Det var bra periode jeg hadde i Godse der, altså. Det var sirkus i garderoben? Det var sirkus i garderoben, det var... Ingen miljø! Gledet seg hver dag. Det er viktig, ass. Det er undervurdert hvordan man nesten ikke... Mamma, hvor gøy du kan ha det. Til og med noen steder, det går greit. Du kan til og med sitte på benken, ikke spille, og du kan ha det så gøy med fotball hvis du har riktige folk rundt deg på laget, ass. Ja, det er 100%, ass. Jeg koser meg godt første perioden der. Hvem er den beste spilleren du har spilt med eller imot, da? Hvem er det som tenkte, wow, han er sinnssyk? Mot må være Eikrem, han er trollmann, han der. Han er sinnssyk. Eikrem er så god tid. Han har så god tid. Men beste jeg har spilt med må ha vært Stian Sortvik. Han er fotballspiller også. Han var ekstrem, faktisk. Han var helt ekstrem. Ja, fy. Holder du han høyere enn Kristoffer Dahl? Ja. Du gjør det? Ja. Sortevik var ekstrem, Kine. Ja, jeg har aldri spilt med det, men jeg bare husker når vi møtte med dem, og da var det alltid sånn, ei faen, de gutta her, de triller, altså. Beste fotballminne? Hattrick mot Odd, og så får man Team of the Week-kort på FIFA. Det var stort. Det er sånn du vet du spiller FIFA. Svart kort, Ultimate Team, FIFA. Du putte deg rett. Du kjøpte deg selv rett inn på laget ditt. 100%. Fy kappa. En spiller man må ha i garderoben. Hvem er det liksom
trenger ikke å være seg fast eller noe sånt, men hvem er det som har spilt, hvem er det som spiller viktigst rolle i garderoben? Godt spørsmål, det har jeg ikke tenkt på. Altså. En spiller man må ha. Jeg har ikke noe godt svar der, altså, faktisk. En link, da fikk du den. Det er ikke deg. Nei, selvfølgelig er det ikke meg. Hvorfor skulle du ha meg i en garderobe? Jeg lager jo bare kaos. Det var hyggelig, da. Her, treneren kommer inn, han ser en hvit kar som danser til African music. Han tenker, hva skjer her? Kini, det er da treneren tenkte bare, faen ass. Fryseboksen på han, kjapt. Det er ikke rart jeg hamner i fryseboksen hos en norsk trener. Hvis jeg hadde vært trener og kommet inn i garderommet der, så hadde jeg kommet inn med sånn liten fryser, så hadde jeg sagt, Link, bare hopp opp her da. Bare for å liksom markere hvor du er. Ja, sånn er livet noen ganger. Har dere fått svar på alt dere lurer på, gutter? 100%. Så jeg skal se på HamKam i de neste runde. Jeg skal ikke se på noen andre. Det er, man må få inn Moses Mava på fancy-laget sitt nå. Tror det. Jeg har en ledig plass, men jeg har så mye penger i banken, Moses, at jeg tror ikke jeg kommer til å velge deg. Kiddy har ikke skjønt hvordan han spiller fancy, så han sitter med 340 mil på konto. Jeg har 15 mil, og Henrik Meister på laget. Så jeg må ha en spiss som koster 30. Nei, men jeg vurderer Kasper Høeg, egentlig. Jeg tror det kommer. Med det så kan vi bare si til lytterne at vi håper dere er fornøyde med episoden. Vi må i hvert fall også takke Moses for at han var med oss. Ja, takk for at du tok deg tid av FIFA-spillingen din, Moses. Og lykke til videre i sesongen. Og til dere som lytter, vi høres.